Sondre Aukland, du legger på et par nuller i dag på den kontrakten som skal på bordet snart, gjør du ikke det? Mulig. Jeg vet ikke om et par nuller, men jeg har ikke tenkt så mye på det egentlig. Det var kjekt å spille en god kamp i dag av laget, og føler at min egen prestasjon også er bra i dag, så det var kjekt å krone dag med to skåringer. Kan du si litt om sesongen for din del? Det har vært litt opp og ned både for deg og laget, men nå er du inne og skårer mål, så det er jo bra. Ja, nei, det er bra. Jeg var ikke fornøyd med situasjonen min i de første kampene av sesongen, der det var lite spilletid, og så har jeg fått mer tillit nå de siste kampene, så det er utrolig kjekt, og ting snur fort, og det var ganske tungt for en måned siden, men nå er jeg i en helt annen situasjon, så det er kjekt å kjenne på det igjen. Og det spiller jo litt inn på, spiller inn på den kontraktsituasjonen din. Gjør det mer aktuelt å signere for Viking hvis du fortsetter å starte deg? Ja, altså, så selvfølgelig så hjelper jo det til, og så har jeg prøvd å ikke tenke noe på det. Jeg skjønner jo at andre tenker på det, men for meg så har det vært viktigst å tenke litt mer på det og prestere på banen når jeg har fått sjansen. Så det, jeg må jo ta et valg til slutt, det skjønner jeg, men jeg håper det skal ordne seg med Viking. Så jeg håper det ordner seg, det gjør jeg. Og med mål som i dag, så kommer jo den selvtilliten også. Kjenner du det på kroppen? Ja, altså selvtillit er utrolig viktig i fotballen, så jeg tror at jeg skal klare å levere gode prestasjoner de kampene kommer, og bygge videre på de prestasjonene jeg har hatt i det siste. Og så står jeg og venter på Joe, han står og venter nå. Kan du si om hans inntog i Viking denne sesongen? Nei, utrolig bra spiller. Alltid likt å spille med Joe. Og, nå tar han bilen min da. Ja. Sikkert vet, la han med bilen. Ja, nå stikker jeg foran med bilen, så sånn er det. Men nei, utrolig bra spiller, og han leverer veldig stabilt og en trygghet å spille med. Det er vi glad for å stoppe, men vi får se deg masse på banen og levere sånn som du gjør i dag, Sondre. Det er utrolig kjekt. Takk for det. Takk skal du ha.